så hjertelig velkommen til en ny video! Jeg er så ustelt som det går an å være, fordi jeg klarte ikke å vente. Jeg har prøvd å vente. Jeg skulle egentlig spille inn denne videoen her i morgen, fordi da skulle jeg liksom spille inn flere videoer. Jeg skulle fikse meg, jeg skulle liksom shut it change, se bra ut, liksom. Prøve hvertfall. Men så hentet jeg jo den pakka her i dag, og den har ligget på gulvet mitt i sånn 2 timer, og så tenkte jeg, nei! Fuck det, jeg vil åpne den nå! Jeg beklager for at jeg ser ut som jeg gjør. Nei, det gjør jeg ikke. Sånn ser det ut. Deal with it. Klisjé. Pakka er i hvert fall nesten 6 kilo, og hun dama som leverte til meg bare hoi, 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 bestilt masse i dag! Jeg bare, ja, ja, det var litt rart. Så jeg tenker at vi starter å åpne den. Jeg har også en kode til dere, som dere skal få, men dere får den ikke før slutten av videoen, så dere er nødt til å se videoen først. Hva skal vi begynne med? Ok, vi begynner med det her. Fordi dere som kjenner meg vet at jeg er jævlig glad i luer. Jeg bruker luer hele tiden, og siden jeg skal farge håret mitt grått, så må jeg jo ha en rød lue, for en gang skyld. Og det er jo selvfølgelig Adidas. Gæh! Så fint! Da kan jeg bruke den her resten av videoen. Kan jeg ikke det? Nei, jeg gidder ikke det, fordi... Men hallo, er den ikke fin? Den er dritfin. Jeg elsker den fargen her. Det kommer til å bli dritfint på høsten. Ok, ting nummer 2. Åh, den her har jeg gledet meg til. Dette er en helt vanlig hoodie. Om jeg ikke husker feil, så er det Junkyard sitt eget merke. Med den rosa der. Jeg tror det. Men jeg synes den er så søt, og jeg har ingen rosa hoodie. Så jeg tror ikke jeg har noen rosa plagg. Jeg tror jeg har en t-skjorte eller noe. Og så likte jeg den blomsten. Den er så søt, og den er så myk. Og det her, jeg bestilte den i størrelse L. Ok, jeg skal spare de 2 kuleste tingene til slutt. Neste ting vi får her. Ok, det som er litt kult med den her er... Dette er også Junkyard sitt eget merke, tror jeg. Det jeg synes er litt kult med den her er at jeg har veldig få t-skjorter som har sånn polokrage. Eller jeg tror ikke jeg har den eneste genser med polokrage. Jeg har én t-skjorte som har polo. Jeg synes jeg klær det. Og så har jeg jo sagt at jeg skal prøve å gå over til litt mer sånn girly style. Så jeg synes denne her er sinnssykt fin og veldig enkel og passer til alt. Og denne bestilte jeg i størrelse small. Gøy! Neste ting jeg får opp her. Ikke frik ut da, jeg er fremdeles snill i Krokstad-gutten, ok? Men look at this! Er ikke den her fin? Jeg synes den er dritsøt. Og jeg ser for meg, fordi jeg er veldig glad i sånn... På kvelden etter jeg har dusjet, så er jeg litt glad i å ha på meg sånne her type topper. Liksom ikke annet be og bare gå i truse og bare liksom være sånn... You know, hallo, her er jeg. Are you ready? Det er ingen som vil ha meg, så... Men i hvert fall, jeg synes den er dritsøt. Veldig fin farge. Elsker stoffet, oh my god. Det kjente jeg nå, det var sinnssykt mykt. Og den er i størrelse S. Og de snorene her også er sånn der... Det kjennes ut som sånn læresnorer nesten. Dritfett. Åh, kult! Gleder meg, den skal jeg ha på meg etterpå. Selv om jeg dusjede for 3 timer siden, men det går bra. Neste ting! Det er også dette merket her, med den rosen på. Bare at det er en vanlig hvit t-skjorte. Åh, så søt, så enkel, men samtidig så... fancy. Og denne her er i størrelse S. Det er en ting som går igjen i alle mine Junkyard-videoer. Og det er bombejakker. Jeg bestiller bombejakker hele tiden. Hver gang jeg bestiller fra Junkyard, så bestiller jeg også bombejakker. Den her kommer dere til å kjenne igjen. Ta-da! For dere som har sett de andre Junkyard-videoene mine, og som har sett masse bilder som jeg har lagt ut på Instagram, så har jeg den her bare i svart. Men jeg vil ha den i rød også. Altså! Men her, det kjennes ut som et annet stoff. Fordi her er jo den jakka. Men jeg lurer på om... Fordi den her, jeg vet ikke om dere ser, men den her er veldig glinsete. Mens den her er mer matt. Jeg vet ikke om dere ser det, men jeg kjenner at stoffet er litt annerledes. Men den er jo, det er akkurat lik da. Det er akkurat samme lommer og shit. Jeg er så sykt bomberjakkehore at det går ikke an, liksom. Dette tror jeg blir min sånn 15. bomberjakke eller noe. Åh, burde jo kanskje skjerpe meg. Neste ting er også veldig girly. Jeg har bestilt meg en choker. Men jeg synes denne var så kul, og jeg tror at Junkyard nå har kommet med masse nytt inne på accessory-siden, for der hadde de ikke så mye før. Men så tok jeg en titt, og der har de fått inn mye kult, og jeg synes blant annet denne var veldig fet. Jeg har en choker fra før, som jeg har brukt dritmye. Men denne synes jeg var veldig kul. Neste ting er en bukse, og jeg elsker denne buksa her, fordi jeg har fått en sånn greie for sånne her boyfriend jeans-type fargebukseting. Og så synes jeg det var kult med de her greiene her. Veldig fete. Jeg liker også at det er stretchy de. De fleste buksene fra Junkyard er stretchy, og det er jeg så takknemlig for, fordi jeg
Da kan jeg kjøpe dritsmå bukser, og så er det sånn helt stretch, så jeg får det på meg uansett. Så nice, dritfett. Den her er størrelsen 27-32. Neste ting. Ok, det er bomberjakker og det er hoodier. Som jeg bestiller i hver eneste video. Jeg synes den her var jævlig kul. Prey, yeah. Den har lommer her. Det er nice. Er avhengig av lommer. Det er veldig viktig. Jeg synes i hvert fall den her var dritfett. I love this hoodie. Jeg tror jeg har en svart hettegenser, og det er liksom Adidas. Og den bruker jeg jo 24/7. Men den her synes jeg var dritkul. I love it. Og jeg elsker jo hettegenserne fra Junkyard. Fordi det er så sykt bra stoff på de. Og merkene synes jeg sitter så godt. Så yes! Nice, very nice. Jeg har hivet meg på trenden. Det er nettingstrømper. Dere har sikkert sett det at det er veldig mange på Instagram som har postet bilder med disse her, når de liksom går sånn over buksa eller sånn. Ja, men jeg synes det er dritkult da. Jeg elsker de. Og jeg har prøvd å finne det på Wish. Faktisk dritlenge, jeg har aldri funnet det. Så står Junkyard har fått inn, så jeg bare yes, kjør! Men de er kule. Det er one size. Hettegenseren var i størrelse ekstra large, hvis dere lurte. Og så har vi kjøpt inn en liten, skal vi se, oi. Fila treningstights, og den her bestilte jeg til Thea, fordi jeg var hos henne når jeg satt og bestilte litt greier, og hun bare, åh, det der vil jeg ha! Så sa jeg sånn her, ja, ok, det er av og til jeg kjøper til vennene mine, så hvis du vil ha, så bare si hva du vil ha, så vil hun ha den her. Og fy faen, noe jævlig godt stoff det var på den her. Satan, den var dritkul. Fila er jo the best ever. Så jeg håper hun blir glad, for de var veldig deilige å ta på. Dette her er i størrelse S, men jeg også hadde bestilt S. Bare sånn at dere vet det. Ok, nå kommer vi til den nest siste tingen, fordi jeg sparte de to beste tingene til slutt. Den ene er jeg veldig gira på, og den andre er jeg også veldig gira på om jeg kler den. Det får vi se. Men jeg har bestilt meg et par Nike-sko! Fordi, ok. Jeg har jævlig mye sko, men jeg har for det meste sånn skatesko, altså litt mer sånne kule sko da. Så jeg tenkte at, ok, nå vil jeg ha et par joggesko som jeg kan liksom dra og trene med, eller se fancy ut når jeg bare skal på butikken, eller gå i senteret, you know. Jeg har nesten glemt hvordan det ser ut. Altså, Gud! Nå har jeg ekte Nike-sko. Fine og bøylige og... ikke lukt på det. Så gøy! Ok, jeg har Nike-sko! Dette her er i størrelse 36, om jeg ikke husker feil. Går ikke det på boksen et eller annet sted? 36,5! Hello, I'm fancy! Hello, I'm fancy! Ok! Er dere klar for siste ting? Denne tingen satt jeg og tenkte, skal jeg gjøre det? Skal jeg ikke gjøre det? Skal jeg gjøre det? Skal jeg ikke... Nei, jeg gjør det ikke. Jo, nei. Sånn satt jeg veldig lenge, og jeg brukte faktisk flere dager på å bestemme meg. Men jeg trenger en ny vinterjakke, og jeg vet ikke om jeg kommer til å bruke denne som en vinterjakke. Fordi enten så er jeg den tøffe, kule jenta som kan kle denne her, eller så blir jeg bare... Ellers så kommer jeg til å se ut som en hore eller noe. Ok, er dere klar? Ta-da! Nei, har den ikke lommer? Jo, da hadde den! Yes! Hei, jeg vil gjerne at du spanderer en drink på meg i helgen. Er det greit? Se for dere meg liksom med grått hår til det her. Jeg skal ikke ha oransje hår. Altså, jeg får, ja, you know, the drill. Åh, jeg elsker den! Ok, nå sitter jeg her usminket og joggebukse, oransje hår. Men bare se for dere meg som sminka. Ok, jeg liker den. Jeg liker den. Det jeg var redd for var at jeg skulle se, ja, som sagt, bli senest ut som en hore og sånn. Men den er ikke så breiskuldra som jeg trodde den kom til å være. Og den er sykt mye... Åh, jeg elsker den. I freaking love this piece of shit! Og den har lommer, og den er så varm. Fordi det er det jeg tenkte at jeg har lyst på en vinterjakke. Så den, altså de her. Halla, fancy training girl, 93. Nei. Okidoki, er dere klare for rabattkoden, dere? Rabattkoden er som sist, altså det er 15% rabatt på et kjøp over 500 kroner. Yes, og koden er Nelly15 i store bokstaver. Og den gjelder til 8. oktober. Jeg kommer til å skrive ting i infoboksen. Linkene til hvert plagg kommer jeg til å lenke i infoboksen.
Og det gjelder på hele fuckings butikken, bortsett fra salgsvarer og ting som limited edition. Mye av det her kan dere også kjøpe inni denne her greia for over 500 kroner kjøpet. Yes! Jeg håper virkelig at dere likte videoen. Og det er så gøy å se at dere liker disse videoene her. Fordi jeg elsker å lage junkyard-videoer, så det er dritgøy. Og jeg blir så sinnssykt glad for allting. Så det er sånn, det er mange som har sagt at jeg elsker å se på videoene du lager med junkyard, men du blir så glad. Så det er sånn, ja. Jeg blir veldig glad. Jeg er veldig glad i den butikken her, så... Men jeg håper... Oi. Jeg håper virkelig at dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, husk å gi den en tommel opp. Og så snakkes vi i neste video. Ha det!